Play me some positive, positive music for the people. Play me some positive. For å bli god på snowboard, så må du leke masse. Du klarer ikke å bli god på snowboard uten å leke. Så dette her jo perfekt trening for barna. Du blir en veldig fin gjeng. Du møter en trivelig gjeng. Og snowboard veldig velkommen, så hvis du kommer til en klubb, så det veldig lett å gli inn I gruppa, og du får masse nye venner. De helt rå. De står og tar stillestående backflip på bakken, og de helt gjerne. Men de sliter litt med kanskje de basics. Vet dere hva en tusenåtte eller? Nei, og nå har hun ganger rundt! Tusen ganger rundt? Ja! Overgrab! Overgrab? Hva det for meg? Nei, overgrab bare... Det bare hoppen rundt nå, for han er beste. Ikke det en nosegrab, da? Nei! Jo! Wow! Nei, sånn! Hva det som kult på vinteren, da? Da kan vi kjøre en longboard og kjøre stromveis og sånn! Å, ake! Leder du deg til neste trening? Ja! Tell them we don't want no trouble. We just wanna stay positive.